Spanierne er et hyggelig og hjelpsomt folk, og livsstilen er avslappet og jovial. Sammenlignet med Norge er det meste, for ikke å si alt, billig, når utgangspunktet er en norsk lommebok. Språkkyndige er imidlertid spanierne ikke, heller ikke forholdsvis unge folk. Og her vi har leid oss inn i marineområdet, som er så internasjonalt som det går an å bli, finnes det ikke en eneste internasjonal TV-kanal. Det er ganske enkelt helt uforståelig. Med våre medbrakte iPader og kjøpt internettilgang lider vi naturligvis ingen nød. Riktignok er spansk et verdensspråk, men ikke så verdenskjent at det ikke er behov for i alle fall ett kanaltilbud på engelsk. Det eksisterer ikke.